Nå er det fredag 12. april, og nydelig vær i dag. Vi har trodd, eller den holdningen har satt seg, at det ikke er noe å gjøre med utviklingen, og at den går på skinner mot et Arabia, som jeg skrev i dag. Men det er ikke sant, fordi den hendelsen med Mikael i Sverige forteller noe helt annet, og som Jelena helt riktig oppsummerer, et samfunn hvor menneskene sier det er bedre at du blir skutt enn at jeg blir skutt, det har dårlige prognoser. Og der er Sverige, for det de politikerne sier, det er bare munnsvær. Så da blir det every man for himself. Og de færreste har jo noe å stille opp med mot disse gutta med pistol. Så det folk vil gjøre da, er å flytte ut av byene. Sånn var det på slutten av Romerriket, så begynte flukten ut av byene. Og det tror jeg vil skje også i Vesteuropa, fordi byene blir ulevelige. Og det grønne skiftet er jo med på å akselerere den utviklingen, fordi det gjør det umulig å ha bil i byen, og bo i byen med bil. Så jeg tenker det blir slutt på at unga takker nei til å overta gården, fordi der er det både lettere å forsvare, du ser, og det er ikke så fristende for de voldskriminelle, de holder seg i byene. Og det går an å dyrke mat, for det har vi også fått noen varsler om, kan bli enten problematisk eller så dyrt at vi ikke har råd til den. Jeg har sittet nede i kommunen i dag for å snakke om noen penger jeg har til gode, men altså, det å få dårlig råd, for det er det stadig flere som har, det er ikke noe morsomt. For det er ikke sånn vi er vant til å ha det, eller tenke på oss selv. Og du merker at dette var jo ikke noe engangstilfelle. Det er noe som har forandret seg i forholdet mellom staten og borgeren. Og jeg hører jo mange, mange si det. Kristian Skau har jo skrevet at vi betaler opp imot et sted mellom 60% og 70% i skatter og avgifter til staten. Og jeg satt og, vi bor jo på gård, og jeg trodde jeg kunne trekke fra for eksempel omlegging til bergvarme, det har jeg nevnt før. Men så snakket jeg med landbrukssjefen, han sier nei, det ble forandret fordi folk var sinte på at bøndene hadde privilegier. Så nå begynte de å likebehandle alle, sånn at ingen får de fradragene. Men det er jo mye dyrere, mange gårder som sitter med kjempestore våningshus, som det koster en formue av vedlikeholde. Så da vipper det fra å være fordel og til å bli en stor ulempe. Sånne ting som er med på å få unge til å si, da gidder vi ikke ta over, for det er bare slit og problemer. Men så må du se, som jeg sa til landbrukssjefen, se et skritt til videre fremover. Hva er neste? Jo, det er at man opphever konsesjonsplikten og odelsloven, sånn at gårdene blir fritt omsettelige. Og da vet vi at vi som bor 6-7 minutter fra jernbanen her i Eidsvoll, da kommer jo prisene på gårdene til å bli tredoblet. Og det er dit de vil. De vil dit hvor det er bare pengene som bestemmer. Og de som er i stat og forvaltning,
de har jo til disposisjon statens gårder, sånn som dette bruk, Meråker bruk. Hvis du kommer der og er liksom kongen på haugen, så kan du sole deg i glansen av, hva var det, 2 milliarder de ga for det. Og du vet at det er du som bestemmer sammen med de du ber med deg. Og da er vi tilbake i en slags feudalalder. Og der har vi vært ganske, ganske lenge. Så kan du si, spiller det noen rolle om det er Vedum eller Røkke som eier det? Nei, for så vidt ikke, men vi trodde vel ikke at Vedum skulle bli som Røkke, for det er det han er blitt. Det er makta som rår, og pengene. Og det er veldig forlokkende for når de skal rekruttere, at de kan tilby sånne goder. Det er jo en form for korrupsjon uten at det er penger som blir utvekslet under bordet. Korrupsjon er så mangt. Og korrupsjon begynner å bli en del av det vestlige systemet. Men de har ikke sett for seg at volden kommer til å bli så omfattende at det påvirker bosetningsmønster i hele landet. For eksempel det å ta tog eller offentlig kommunikasjon til bestemte tider av døgnet. I Oslo er det allerede en faktor folk tar med i beregningen, særlig når de unge skal hjem, eller hvis man er, eller hvis de er beruset, så er det ting som teller. Og det er jo de som styrer som har blod på hendene. Ja, han, Ulf Henriksson, har Mikaels blod på hendene. Fordi de har, og det har Magdalena Andersson, de gjør ingenting. Men de kommer for å sole seg i glansen når det skjer noe alvorlig. For da vil de vise at de bryr seg. Så det var jo denne sekvensen i går hvor søsteren til Mikael sier «Hvorfor er du her?» til Magdalena Andersson. Den blir stående. For de vil ikke ta ansvar. Sånn er det jo. Det er, altså, hvis du setter i gang et samfunnseksperiment, og så går det helt gærne veien, og så bare torer du din i hender og går din vei. Det er det politikerne gjør. Og det kommer ikke i det lange løp, kommer ikke det til å fungere. De kan mure seg inne bak gated communities og gjøre hva de vil, men hverken for journalister eller politikere kommer det til å være mulig å holde virkeligheten ute. Fordi det hun sa til Magdalena Andersson i går, hva gjør du her? Jeg har sett deg før, og du viste ingen empati eller medfølelse. For det er de ikke i stand til. De er hinsides empati, for da vil de gjort og sagt helt andre ting. Så der kan du se ett drap, en likvidasjon på åpen gate, setter et dypt spor. Men samfunnet har en stor evne til kynisme. Det er jo ingen som bryr seg om at 16-17-åringer blir drapsmenn og skyter jevnaldrende for noen tusenlapper. Det har svenskene resignert overfor, akkurat som politikerne. Og det merker jo disse miljøene med en gang, at det egentlig ikke er noen motstand å spore. Sprengninger og attentat. Det er først når de tar en helt vanlig pappa, for det kunne være hvem som helst. Men så er det de som da er så uheldige at de skal ha barn med en av disse. Da spiller det ingen rolle om hun er gravid i 7. måned, for hun blir drept. Dette skriver jo ikke norske medier om, fordi
budskapet er så forferdelig at de ikke vil se det. De vil ikke vite av det. Så vi har jo litt sånn følelsen av at ting kan bli rene redselskabinettet, men jeg synes at vi skylder disse menneskene å beskrive hva som skjedde med dem. Det er det minste vi kan gjøre. Og i Sverige er det mange. Og da kan du tenke deg hvordan det er å sitte igjen som de pårørende, for de får også knust sine liv. Så vi må skrive om det, og dette er den verden som våre unge skal arve. Så i går var vi på videomøte med lokallaget i Spania. Og det er jo mange spreke nordmenn nede i Spania. Jeg fortalte om disse ungdommene som har svart på stillingsannonse og sier at det er de vi må satse på. For det er de som skal føre dokumentet videre. Det er jo ikke så vanskelig å komme frem til den konklusjonen hvis man tenker etter at vi nærmer oss utgangsdøra, og de er en oppadgående sol. Det er de som skal overta landet og være Norge i fremtiden, så svaret gir seg selv. Vi må finne ordninger, vi må finne karrieremuligheter og inntekter, sånn at vi kan utdanne våre egne journalister. Det er jeg helt overbevist om. Og fordi nå lever vi i et omvendt 68'er. Nå snur, slår pendelen andre veien, den som begynte på 60-tallet. Ja, det er jeg helt sikker på, for jeg kjenner igjen trekkene fra USA. For det er en entusiasme å spore, akkurat som det var den gangen, over å kjenne at vi er en oppadgående sol, og de andre går ned. Og det er utrolig, det er noe i tida. Det er et vibeshift, som en har skrevet om. Så det gjør meg virkelig, virkelig optimistisk. Så hvis vi kan få smittet ungdommen med det, og sånn at de blir kvitt denne undergangsstemningen. Den har jo Europa hatt en hang til helt siden slutten av 1800-tallet. Så det trenger vi ikke, det svartsynet, det trenger vi ikke mer av. Men vi skal tåle å lese og se og høre det som skjer. Ja, nå er jeg oppe på flata her, ja, så jeg tror jeg takker for meg, og så sender jeg over til Lars, så han får litt å gjøre, men så lenge. 13629. Takk for i dag, ha det.